Det flövar att sucha så många att det kunde komma här att fylla Jan. Arne säger några år så vill jag fejen be en bön. Fär i himlen vid vänta kom till in och tacka till här. Tack för att vi kan leta till tvinnan löte som hesa. Tack för att du kallar till färg miskunnar och god allra tröst här. Vi tackar för upprösna av ånderna som du har givet oss och vi älskar son och tvinnan, Jesus Kristi. Han som var given för misskjör okkara og røster opp fra deg til okkara rettvisskjøring. Vi takkar for Jan og til glede han være for sin kære og for sin omkjølelse. Og vi ber for foreldrene hans her, Ruth og Paul, som sitter her i sorgene og saknene og syskene om Jan, Miriam, Sølva og Atla. Vi takkar for det dyre minne som Jan i sin medfer og sin linte setter etter seg. Vi ber oss om at du sikner hessa løte og ikke okker at Jarðarferðin skal ære til navn som i brøtlen og navnet. Vi ber i navn Jesu Krist. Amen. Men 1904 kom en bok ut i Bretlandet som kalles og fikk høyte The Problem of Pain. Høvenden av bokene da kjente i Oxford professoren C.S. Lewis. Det var många som kanske kännas bäst vid namn i Lewis Jöknon Narnia-böckerna som han också skriver i. Men boken The Problem of Pain omsett till flera mål och att danskon ber hon höjte lidelsens problem. C.S. Lewis ofta omtalar som kanske att han kändaste värjen för de kristna trunna i alla 20. öld. Och i boken The Problem of Pain teker han ett ämne upp som han själv mätt att vara ett av troblasta, eller kanske ett av troblasta, som han som kristen överhuvud kunde fyrhalda sig till. Och det gör han också nu när särskilt troblar tog till det bretske tjån. 1904 var i boken kom ut var året här The Battle of Britain, var i hattene och Bretland stod ensamt och värdet det. Den sista folkareiliga skansen i Europa mot nazismen och tusentals utbyggvar i London døde under bombingene av byen under det såkallade London Blitz. Stjärnarlöjaren Churchill kunde inte lova borgaren sin anna än blå, svetta och tar som han tog till. Under hela omstøven som Øystein var nevnt, darkest hour, finner bredar høve til å åkna seg bøtjene. The Problem of Pain. Mittel tar trodde spurningene som Lewis røyner svære i middelandet. Om vi trykker var en allmåttoan, og gav han god, og kvire sin heimer så fotler av sorg, og løyengo. Og Lewis gjør ikke krav på å ha et enda litt, eller uttømmende svære på spurningene. Men han teker spurningene opp, og han setter også nekvar motspurningar. Spurningar som leseren ganske omgående i bruks om. Og en av årsaken til at just Lewis kunne skrive seg hemskjente bok, må kanskje være stava er kanskje fra hans herre ekne livsrønt. Han var nødgjøra gammal da han miste mamma syna, og sorgen nøvde så fast at han neste 40 årene sier seg omgående til fullnare av å vunnet av saknen. Pappa sier Lewis sendte helst i gåar mening til han møverleisa sonen til seg, som enn ikke har fyllt 20 år ur Nord-Irland til en kostskola i England. Her opplevde den lille dronken så eggvistligan, ligamligan og salarligan herskap at ta i han många skjøtten i løvnen, skriva i sina skjold av søve, så samanbærer han henta skolan vi er naturningarlev. Og han er gammal foran i breske herren og innegjonda seitjan, og det fyrre hemspartiga, var han sender av herrmåte til autespeli og tiltikne skåtgravenar i Frankarvik. Her opplevde han rævleikanar fra krunnen, her mennesker hermen døye og fløyre finner alvarsligar løster. Han granatgjørte av i besta vimman hans herra, Paddy Moore, og sjálfur ble Lewis rakter av granatsplintron og var flotter av et hernavar sjukhus. Her lå han i romatoi. Louis har så lydig av godt av bjøa at Lewis var ikke iva. Det finnes ingen god, under ødelen omstøv, ikke nekker gåur god.
Han nu så herren godløsning brukte nu, så han framöver evne til å skrive og forundre seg til åra sine frustrasjoner og vrøye. Yrkjengene fra hese tøyene løsa borskasorg og vågnløse, som kanskje fær med hos om årene i skriftene, at han godleser, hever ångan fri. Ongen kunde uimynda seg at hese maver som opplevde så nekva motbord løvnes, skulle gjøres den største vergen for de kristne trunne og i allare 20. øld. Og som mittel mengar æra bøker øysen skriva i The Problem of Pain. Og et sitat ur bøkken hetta: God whispers to us in our pleasures, he speaks to us in our conscience, but he shouts to us in our pain. Pain is God's megaphone to rouse a deep world. Han vidger øyne til største løndermål vi alle menneskelige løying, nevnelig Guds koma inn i hendan heim og i menneska løying. Og i Kristi Jesus møter vi Gud og menneska og i øynene og samme personer. Og så er det i hans her krossene for menneskene synder et løndermål som har givet millioner av mennesker så alle er fri. Det kjentes holden til Grundtvig Hill deg frelser og forsoner, byrjar han senaste ørene så les: Ja, jeg tror på korsets gåte, gør til frelser av din nåde. Da Jesus da var godtene til sine egne løyingar, og som for hans herre sorgen og læresvenner var a problem of pain, trøsta han tar vi hessen håren. Hjärsta tikkare øttest ikke. De trykk var god, trykk vi er med vi. Og huset feirs, munsier, nekker boseier. Var det ikke så jeg sagt til han? Du er ferdig bort til å gjøre ting sted til røyer. Og da er ferdig bort til å gjøre ting sted til røyer, kom jeg atter, og ta ikke ting til mun. Så øysene tid skulle være her som jeg er. Og her er ferdig vidt til vei. Thomas sier vi han, Herre, vi vet ikke hva du først. Og hvordan kommer vi vidt av veien? Jesus svarer i hånden: er veveren, sannløgjen og løyve. Ongen kommer til feiren utan vi mer. Hette er hans trøst som skriftene har vært okken, og bedre trøst finner vi det ikke. Og i det er vi kommet sammen, for jeg sier Jon farvel. Det er ikke nekve det her, så igjen Jon Kjallur vertlene Jarðarferðin, så jeg synes startsfellet jeg vann. Jeg vil også nøyde høve å kondolere til som har mist her. Og flere ting som sitter her er nå atterkommen her, for jeg sier en startsfellet farvel. Tvær menn er best i Aron, bare kjenter innan matstovinne i havnene er faren undan nok. Jon ble holdt 30 år gammal. Han rakte i holdt 30 år og vokste opp av mørresnu beveg og kom hans mør. Han var heimkærer som favor, gåur vid sitt badnaheim, og en sanner og en ordelig havnamæver. Som badna unger var han mengan av ansvaren, og det var pura naturligt, til henne var mamma hans herra, atta. Og det var så naturligt at han ofta var av leven av ansvaren av repna, her han øysen med unger jotta i sinna trygg. Jon tog studentsprek og får som mengar annar føringer til Danmarkar a lesa. Men heimlangsel man har vært og stersker til han vendt i heimater at han har 2 år. Stod etter alderskiftet blir han som nattarvakt og til fyrjon. Han tog så det til i vågne at de får klare det. Kanskje var han vi så atterhalten og smægen, men han var trygg for og allutdannende i sin oppgaven. Utan arbeidsoppgaven han tog av seg. Kanskje hever tøyen som nattarvakt til fyrjon vi horen inntil det som 17 ble av hans her yrkesløy som tjenere og i matstovinnene. Han får arbeide til fyrjon upstairs som han tog til. Hvis jeg ikke daglig vil matstov i havn, så blir det korten i jøkken året til nægrar vidjaner. Og til ekkjenta bråse som Jan sendte okkom konton da vi kom inn, det var ångat til å taka feil av. Han fikk folk verilig til å føle seg vel.
Og det er mange jævlige løsningar som i suttja sosiale milen om Jan sier alt. Frintliger, hjelpsamer, fitter, bløyer, firekommande, og så vi er. For jeg er beste tjenere, sier jeg sånn. At de visjotafolk eller kundene, at andre er starfolk. Det er ikke løgnet av landokkere, og det som da mangler arbeidskraft, og mennesker utlendingar løyte hendt av veien. Øysene inn og i matstovinnene. Og til en spørninger hvordan de minnene hei kunne fåtas her om vi ikke hadde utländska arbeidsmed i landet. Men Jan gjør det så ut seg til at hans her utländske startsfeller, som jo ikke skilte først, kunne kjenne seg vel og i følge. Jan var badengård, og badenen til sikken hans her var i hånden så innerlig kær. Jan er sin i avhåndmal, han leser nekv, selger faglitteratur og avsøver. Og så ikke glemme fotballen som han er i avhånd. Leie var ikke alt så godt om Hobby eller Manchester United hadde tapt. Men vi som har avhånd i fotball og fjeppes opp i onkel liv, vi vet at det er jo liv man også. Foreldre og sikken hans har løst Jan ved hessen åren. Fitter og gøstliger. Men han begynner med å gjøre en tjenest, og så kom alltid det velkjente svære fra honom. Og ikke problem. Jøkken tøyene har Jan starvast av mange matstående i havnene. Men i fjør sommer tok han en pause, og for siden 1. september er legget til brots av Hotel Torshavn eller Kvån. Dette ble hans her siste arbeidsplass. Øysen den siste torsdag. Men om kveldet klokken 18:30 var han i Vettelhus, da brottelig var rakter av en høylabløying, og når jeg tunna søttene, så var han sett det her talt. Med parten av forsaren og var i startsfellet sammen med pappa Jan. Og jeg minnes øyla vel 40 år av føringer det er i Kjappott. Da vi alle startsfellene var båten nian til Amurusnubbe ved 22. Da Jan kanskje var om 12 år gammal. Og for faen døven så Jan, så er jeg atter Amurusnubbe ved Hesafer. Og i halvt ørendom. Hvis var steg inn her og fortjente, så kan han få en dikter fram og i okkur mennesker. Det er ikke som er sorgen mer enn noen annen vekknar at knyta mennesker sammen og slatta til han som ofta skiler okkur. Og degen får okkur ofta å stegge av og hugsa. Kirkegård teker såleis til. Døden er den store tenker som kan tenke alle sansebedrag, sønner og sammen. Og vi vil ha mynt av at degen er menneskens loter og at han vei skulle vi død. Rutt, mamma Jan fortalte meg at i Bibelen til Jan beit og merke i et ørende i Salme 32 som Jan har understryket til vers 5. Og her stender da gjør jeg synd mine for til Herre, jeg dulter ikke skyld mine. Jeg sier, skal gjøre miskjør mine for Herren og to tøks bort syndaskuld mine. Årene i Salme 23 han har alltid betytt noe helt særlig for meg. Her stender, om jeg så skal genka og i det alle deg skuggans øttest i åndskilt, du er vimmer, kjeppertun og stavertun, tar ukka meg. Hans kjepper og staver verja om deg hans skuggadel, sunker vi for lutterlød, så ja. Hette har alltid mynt meg en søve som jeg får lese. En prester har mist døttersøyna. Nei, årsak, han har mist konosøyna. De var ung og i beste åren. En dag spyr døtterprestens papasøyn. Du predikar i kyrkjene at Jesus døye fyrir okkur. Hvor skulle så mamma min dødja? Papen sværa jeg kan ikke sværa der nå, men kanskje jeg kan sværa der skjøttene. Når det er skjøttene, gikk det en tur, etter gongebreit. Solneskøyen og bilene som kort fram vi kastet av skuggene iver av gongebreitene, her som feir og døtter gynk. Da spurte feiren døttrene, hva er det verre av å være rakter av en bil, eller å være rakter av skuggene av en bil? Skuggen.
Skutjen gjemmer ongan skea, sverre kjenta. Guds orger mona deians brotti og av deians skugga. David sier såleis, om jeg så skal genga og ideale deiskuggans øttes i åndskilt, då du er vimmer. Skugganar slepper vi ikke undan, men deians brott tok frelsaren av seg. Om deians brott sier apostelen såleis, da hetta forgångelige hev lært seg i oforgångeliga, og hetta deilige hev lært seg i av deiliga. Da gonger år ut som sier, deien er oppsveldre sier. Og så sier han spørsmålet, deie, hver er sier tøyn? Deie, hver er brotter tøyn? Brotter deians er synden og kraftsynderen er loven, men gode vil takk som gjør okken siren, vi har okkara Jesus Krist. Og i hessen åren så ferdig jeg, og hessen trøstar åren, ferdig jeg til søgnast jeg løser fri og minne om Jan Mikkelsen. Jeg skal bære fram en halsan fra Benjamin, trøymenen til Jan, som nå bor i Amerika. Mammorna, Ruth og Anna, er søsnabød, og er sjukrasystrar og seratattar og gauar.
Jon og Benjamin var janganer, godt halvt år var middelfærre, og der var en eksamen. Gode Jon, kære viner, hettar hever vært en vika ved hjertans sorg og sakne, og holeingen til farna løyve, vi tøtte sammen. Jeg har omgang til å kunne umynda mer at at dette skulle være senast av helsanen, og jeg kom med å sende til her. At missa regva, Bajasund, var ekvelig hardt, men jeg missa til om boar, mine beste vimmen, og den gammalsalderen, har jeg aldri kunnet umynda mer. Jeg sier ikke eisne om foreldrene kjatt her, Ruth og Paul, og søskene Miriam, Sølva og Atla, og Tarra Kær. Vil jeg yngst jeg kunne give til et størst klem fra meg. Husk jeg eisne om alt de avværende, familie, viner, kjenningar og starsfellavar. Jeg kan ikke umynda meg hvordan større sakneren og verur, tog toast avlite, heima som til arbeids. Kjente jeg sinna leie til at det rett, så ville du ikke yngst at nekker skulle tid og syrke om det, men heldur gledast om det farna. Men halt mer nå lykka til gåar, men jeg løyver mer å syrke om det, enn eina tøy, og har en sorgen fanar bostor, og jeg sitter etter best vi gå minnen om det. Han gommel brøv til hei sendt meg for 30 år siden. De var full av lustglede, drama, speiseme, framskikkende og oppmuntra. Skinnseme hei til som favor, og stottligere varst du som jeg vet ikke kvært. Såleis var verematen til der, eisne som personer, og såleis var jeg alltid at minnes det. Du varst av nestas lennon, tro en tro, helt i jøgnon, og iblanda vi aller besta Mikkelsens humor. Få du som har sett sånne spår og løyve kommer som to. Du varst en fastor pastor av min oppvøkstre og ungdomsår. Selv om vi best var utrymmenninger, og to vaks opp i havn og i Vansøren, så vokser vi opp sammen som nærmeste familie. Det første jeg minnes til var at vi klandret oss om omkring leik. Ringte man til ikke av å være, tog det ble kjøtt godt atter, og således var det alltid om avsemja kom okkara middel. Men ofta var vi til anstøvå. To helt vi Manchester United og vi Liverpool. Det gleder meg at du slapp å fylke vitt dem med at det enn var i hattene. Og du slipper undan å fylke vitt dem nå. Du løtene ser nok så vanlig utsatt her. Som jeg sitter og holder i om det, minnes det særlig at du antar to sammen med foreldrene og syskene der, kom Vester til Vansører om sommerene, at vi ikke ommene og appa. Jeg minnes hvordan festlig det var, vi hodging, velting og fjallgång. Jeg minnes særlig at du antar av teljende turene og tøymene ute av vattnene og i båtene til Lenkappa, da vi fiskte og søyl sammen. Og så heim vi søylene er få ommenner å gjøre søylafrikadeller. Og de kølte og kvøltene om heste og til lytla fjøsen og ikke Abba-tøynen, tog han flette seg sammen med Rikkar. Og vi var setter å røre blåe. Men eisene ser jeg vel turen til å gjøre det sammen med foreldrene kommer til USA i 2006. Tog til koma vidja med. Det var en utrolig stottlig og minnelig turer, og jeg var ser æren til to røste meg til rettelagt turen som velfyrt dikk. Dreimene var alltid å få til ivratter av vidja, gjøre en settende roadtrip at vidja kjente medstø i Kalifornien.
Nu det over 25 år siden livsleier okkara tåk og kvørsena kaus. To først heimat fra Klettanar, ur Danmark, og vestrum hav til USA. Men alt det var sambandet hilde vi lykka, sjalt om det kunne genga rundt tog i middelen av saust eller hordest. Togjen sammen vi her og øyrasont det var utrolig gau og minnelig. Vær ser harmor at du ikke trefst i Danmark, men det gjør det ikke, du blevst jo en hetja innan matstovinna heim i Førje. Jeg gledde meg alltid at kom heim til Førje av vidja til, og tikkon og mursnøvven. Frøyen var alltid den samme at vi søvåst, og pratet var spennende. Du har alltid vært en verdensmæver, og fyllt vel vi heimskongtene. Men som oftast var det stortlige søver og hentingar som skulle deilas først. Jeg minnes hvordan jeg gleddes da jeg hørte at du finnes arbeid og holdt til Førje. At jeg skulle genga så kjøtt og vel til at jeg ble høvestjenere og mestovleiere, var ikke ovanta, da jeg sa hvordan høgt du gikk opp i yrkekjøter. At du var tjenere i hemsklassa, og var kommet av rødt og hytlene, var ånden ivig om. Men det som mest imponerer meg var at du var helt kjøllært. Vi opplevde på nærhold tøyne fantastiske evne og hæsen økene. Begge til Erve til Regva og til Brittleipe til Linde og Janese. Her tog utan høyastak, skipa i 4 og fikk alt vi oppå haksta stig. Jeg vet at Jan Abbetøyen, som du hever høgt i meten, leie ut til dikt og nærlagene som kom til gauar setten i løven. Som to var han eisnes lovbrødar. Jeg minnes hvordan lever til vars da jeg fyrir stotten sendte til mynd av Jan Ommebeidja, som mamma har funnet. Hver han sett og seimeie, skrattere kleier og i gamla Jan Paulsen handelen, vi sema og reie som to leie og i tuttarbeid. Prætikaren sier, leslig omsett, alt som håndtøyen før fyrir gjerra, gjer til vi atlare tøynare meie. Såleis livde to eisne. Og som hetjan kjatt her, Sir Alex Ferguson sier, jeg har omkant i min løyve spalt for å få janleik. Jeg halte hetta etos eikjente lyser til seg vel. Sampast jødiskare sivenjo dodja vid tverferer. Fyrre fer ta lika med døyr, og hjärsta okkara stekkar og sin absunar i heiland og sløkna, som i en boi under myskalegging. Setten og fer tog i navnet til okkon verur uttala, lise etla hoksa fyrir seinaste fer. Nu gau Jan ljøset til tersløkna, men minnene om te færa framveis at skoina bjørst og gjørstun og hoa okkara. Og jeg veit at minne om te vera vi okkon så langt okkara ljøs å tendra i. Gau Jan, takk fyrir tøyina, jeg slappa deila saman vidt her, og takk fyrir eina lustøy vi ogleimande minnum. Kvil og frie, kære viner, og frier ver vi minnum om te. Amen. Hetta var helsan fra Benjamin. Familjen vekna vil jeg takka til kun ødlom vi fylgja Jan til grevar her i det. Og tid vi fylgja vi og i strøymingsne. Samkjenslan fløvar, styrker og trøstar og metalet. Takk for allar samkjensl og helsaner, og annars alla hjelpes av deanar, så Jan så brottelig var tidsen fra oss. Tusen takk til Fjellio for vekkran sang, og Søymen for gård. At han har Jarðarferðina verur Erve oppi i Hotel Førjen, og tid hjertelig velkommen. Ta verur høve at helse på familien.
De som ikke fer ut i kyrkjæren velkomna for han igjen og til førjer beinleis. Vi skulle enda ved bøn. Herre okkara og i himmelen, vi takka for at vi kunne kalla av te, og i ødel okkara viskjøstum, og nå i sorg okkara, og vi letja alt ut tøynar henter, Herre og frelsare. Vi takka der for hva Jan var for okkon, og til gau minne, og vi vil ha om han. Vi bia til trøst og styrke og okka og større sorg okkara og større sakne okkara. Vi okkon ødlom. Amen. Så synes jeg vi seneste sannsyn.